Da skal jeg begynne denne her rena flua da. Jeg har et, det er ikke det samme som det gamle polegarnet, det må jeg si med en gang. Det er et mye mykere garn. Derfor så gjør jeg litt annet forskjell på den her, og det jeg gjorde når jeg hadde dette her andre garnet, det stivere garnet. Jeg fester vingen cirka midt på kroken. Cirka der. Det gjør vi at jeg går med garnet sånn, legger den i en U, fester den der, fester den på baksida og går rundt vingerota sånn. Sånn. Der er vingen. Så tar jeg og klipper dette garnet opp i cirka centimeters lange biter. Det er det jeg gjør nå. Og så må jeg se hvor han er. Der er jeg på plass, ja. Nå får jeg en sånn der liten dot som dette her er. Drar det litt sammen. Mikser i hånda. Og så dubber jeg. Og så jeg skal lage en skikkelig flyter, så skal jeg ha masse fiber som spriker. Her kunne jeg godt brukt kapok med en fordel. Nå skal jeg bare gjøre det med ett materiale sammen. Surrer tilbake. Ned i kroppen. Og fram igjen. Sånn. Her foran så fester jeg et hanekkel. Jeg fester et grislig hanekkel. Jeg synes det er bra. Tar vekk de nederste fiberne. Fester inn. Kan gjerne ta litt mer av den kroppsmaterialet hvis jeg har igjen. Surrer det på fremsida. Sånn. Hekle surrer jeg nå rundt vingerota. 2-3 runder. Fester inn. Knytter. Sånn. Tar av bindtråden. Klipper til en smeltelimstift bit. En liten en. Som jeg da fester på sakspissen eller på en annen spisjensene. Dubbling nål for eksempel. Da ser det sånn ut. Varmer den opp. Tar vingen, legger tilbake, legger den dråpen der, fukter fingeren og presser vingen på plass. Pynter litt, se om det er noen fiber som stikker feil vei og litt sånt nå, klipper til vingen. Dette er festet av vingen såpass langt bak. Det er fordi at det garnet her er mykere enn det jeg er vant til.
Og det folk vant til, så fester du ingen litt lenger bak, så slipper man å få den der nedsuringa rundt i kroppen. Det var det. Takk for oppmerksomheten.